det är ganska något att flytta vatten i hela vägen. Så det var trutcher mot för det. Superior. Ish. 15:00 faktiskt. Hej, välkommen att detta möte för alla, ja, för alla. Vi får börja via Sintja. Tvarsanch Arne Johan kommer upp att börja möte. God att se den att du tökt. Vi hade ju färdig i Stockholm. Frälsaren med
Ja, god dag allesammans. Og hjertelig velkommen til dette møte. Og jeg har ringt at vi vet hva man skal kalle seg møte, som heter. Tror jeg at vi institusjonen til at alle kommer møte, men samtidig har vi gjort det at Sinter badna vinner litt, bare i inneholdet, og at han har at bare en tøyma, så vi vant at jeg orsker noenlunde å sitte og lusta. Så hjertelig velkommen til sommel, og det gleder dere så ikke så nekv, bare stor og små, løytel og høy, deilig. Jeg skal begynne ved at bya. Herre, vi takker deg for at vi alltid kunne ha samfunnsstevne hva takk deg for ta møveleggene at komme sammen om tøyt navn og om tøyt år hva Vi ber om at du måtte sikna innehalt i hese stevne til okkara, sikna evne som hentan stevnene hva om at gjøre til ståran og litt til høgt. Ikke minst i okkara løyve hva men eisne allmänt og hentan hot at hava møter. Sikna til det som kommer at fære fram her nå, sikna til sannsyn til okkara, sikna til søvna, sikna til eisne Paul som kommer at hava en bådskap hva Lett så er alt tøyne henter og bygge det tøyne skikning varvaslå, oppmuntran, oppbygging, og det anker som ikke kjenner til her inne hva at vi kommande må få en oppfyrir hva det som togjørs for dere. Lett så er alt tøyne henter. Amen. Det som oss kronne, så løtene, vi fra Sintja. Først vil det til okken vaksne og store, så vil det ganske mer til bøttene settene. Og til bare 2 innslø. Anna en søva, som Vonbjørst kommer at fortelle okken. Og så det en bådskaper eller en tale til Paulus Gårdene som kommer at hava til. Så hadde vi for halte frem av Sintja, og en Vonbjørst kommer hava søvene. Tusen veldig. Vi får synge en sang som du ikke men Kristus her verset sier en gava stor og Jesus i given ta himen gav ta størsta givi han min glede, rattvise og frigjør min kærlighet han fralses andaber og nyleie og i djøknon alt min våner en av Jesus alt mitt liv i hånden djeva vil ta himmelsk og karst jeg vil kun gjøre harst ikke men Kristus i meg. Gava stå, og Jesus given. Ta himmelen gav, den størsta given. Han min glädje, rattvise og frigjord. Min kärlek, han frelses andaber. Oj,
Så syns jag vid en sang att träd är vi får höra så för vad vi gjort. Så kommer Vombjörst att häva en söva. I skåene. Jeg har bysjen av vi og medpakka. Og det var så døyligt å gjenge skåene. Lekkert å høre fugla jo. Og byen som surra og. Da jeg ikke løt da, så sette jeg meg nyer av en trestoppa som var her. I skåene, som jeg sa. Hetta var en fralige dævor. Jeg sitter her og njóta frien. Altså, det var lekkert. Her var fuglar og byer som surra rundt om meg. Og jeg nøyte jeg var ønsamhet. Det var så døyligt og frisalt ångene jeg var tåsa vi. Frieren ble bære årekvaver av de flotta fuglasangen og byen som surra rundt om meg. Mian sett her hona i mer i medpakkan og fuglasangen. Da sa jeg en fugl flaksa så øyeligt. Det gjør jeg som han var benchen. Han røpte og græt alt og sen. Det gjør jeg som han var nei. Og jeg kunne ikke lette være vi hitje etter honom. Og finne det av hvor han var i sånne nei. Hvor han røpte så og græt. Men det fann jeg kjøtt og det av. Spekulige. Skrujande iver mot tränon. Sa en eka. Oj,
hva var det som jeg sa? Jeg sa de mest giftige slangene kom skrujande i mot røyren. Eiene var smøl. Og tungan, hon var så kjøtt inn og ut ur munnen hon. Hon er langt å se hva vi er i røyren hon. Ja. Og hon hugsa i langt om det som var for å få ur røyren hon. Det var lekkert. Men så sa jeg brått noe annet. Fugleren, han får at løyta etter okron. Han flei her og her. Og etter en luttere løyta, så kom han atter ved en grøyn. Han tog grøynene og korte han i neve. Og så flei han iver at til røyre. Og så dekka han grøynene, dekka han ungene og mammene så vel, så det var badla i under seg grøynene. Luttle pappafugleren, han visste hva han skulle gjøre. God hei visste hun det. God hei visste hun hvordan han skulle gjøre. Og han boja ikke ved å gjøre det. Han gjorde det akkurat det som han visste, og så sette fugleren seg av en grøyn oppi i røyren. Og da virka han knapt han var roligere og frialigere. Han satt så boja i etter til fortjente leipa. Han var sikker i verjan som han hadde lagt i familien av seg for å halda. Og nu var slankan nesten kommet iver til treet. Og slikka i seg i munnen til han hoksa om hva han for å få. Altså, det var så lekkert. Hon får skrujande, og hon får opp, og opp, og opp i treet. Og kom helt tatt til røyre. Og så lytte hun henne giftige høtt opp, og den lysende i egene, de hukte henne løt etter røyren, og så kastet hun høtt i atre av, akkurat som hun onkel skjeitene. Og så ventet hun seg vis og kjøtt som hun kunne, og skundet seg ned ur trenen, og ble vekk ut i hoa græsen. Og jeg, som sett her i ved medpakkene, jeg skilte ikke hvor slanka ventet seg vid for å sted, uten at ete fuglene. Hun kunne godt ha ete der bare. Så jeg huksa i at nå var okkurs, jeg måtte forhitje hva det var, og fugleren, han satt her oppe, og han var slett ikke bensjen. Han var pura roligere. Men nå hendte det at han får å synge og en så ometallig vekran takkarsang. Og jeg halte at vi skulle få hjelp henne å synge. Ja, god kvønn og en smakfugl lever skapt. For vi da stemmer og synge og hjelpe fuglene. God kvønn og en smakfugl lever skapt. Han bøyer være klar. Stemmer vi. Han elsker alle fugler nær. Elsker han på vår. Han elsker meg, han elsker meg. Jeg vet han elsker meg. Han elsker meg som bøyer meg, og så han elsker meg. Ja, og jeg kløv så oppe i røyre jeg hitja. Hva er det vær? Vi tog oss av grøynene som han har lagt i vår mammene og fukle og ungene. Tog han høy vi, og så får jeg spørre en vimman. Hva er det hva særlig vi sa grøynene? Og vite at hva vinneren som jeg sier. Han sier til at akkurat han den grøynen var giftig for slanger. Så da slangen er narska i sted som trene som grøynene var av, så rymte der. Der tør du ikke, du så døy der. Så tøy, der rymte, og der visste fugleren.
det har god fortalt fuglen. Og henta mynden av som fuglen og slankene, det viser okkon hvordan godt God kan verja okkon. Hvis vi ber til God om å hjelpe okkon, så hjelper han okkon. Og han verjer okkon fra sånn ytlån. Og det menes ikke vi at vi ångan du være at oppleva noe kjeiligt. Akkurat som fugleren, så opplevde han noe kjeiligt som koma, men ut ur kjeilige, så var god tja fuglen. Og til akkurat så ikke okkon, okkurs kjeil kan hende okkon, men da god vi okkon, så det altså bedre. Så gonger det bedre, selv om vi kjett og okkurs kjeiligt hender. Så tror vi alltid be til god om å hjelpe okkon i ødlån omstående som vi i. Ja. Så halt vi synes ikke øyne fra treet. Tånløkene kom opp, god kvinnen småfugl lever skapt. Kanskje vi røyses ødla synes ja? Så synker man så vel vi. Vi får reise oss opp, og vi får synge ordentlig vel i ja? God kvinne er småfugl hever skapt. Herren skal lønne det her. Om du tenkte det, så du vet at jeg har tenkt det. Og Herren skal lønne det, vi maler, og i det språket og lukter i det. Og Herren skal lønne det, kjøper du ansikting der det Just vel, Paul. Hei. Det ordentlig deilig å være her. Sørst var i havn, har vært eisende ordentlig deilig. Du tar vunnet vi stedbar kappinst. Det var ordentlig skrekk. Vi da ser akkurat nå hvordan god har skapt og hvordan god har givet jorden instinkt, vitan om hvordan man velger seg. Hvordan man gjør til det farligt. Og det som vi får lese nå, det nekket det samme. Til et brev som med oss som heter Peter, skriver til en samkomme. Og det som ofte interessant å vite, til at ta i brøvene ved å skrive, så det skrivet til at det et problem. Akkurat hent, her som de ganger, i samkomne her som de bygger. Og så skriver onker inn og forteller dem om hvordan de skulle komme bort ut. Og til det samme som Peter gjør. Og fugleren, han visste hvordan man varte seg.
Og man kan godt, hvis han nu visste hvordan man varte seg, men bare visste det, og ikke gjør det noe, så er det ikke nytt av noe. Og så sier en ved meg, men hatt er immuneren med den vita, og at han var vursdom. Så sier han, at vita noe, det at vita at en tomat til en frukt. Visste det at du er? Men vursdommer, det at vita at man kører ikke tomat og fruktsalat. Og det det samme som Peter for å fortelle for dem. Nu skulle de vita noe, og de skulle få noe, en av sånn vursdom som de skulle leva etter. Vi får lese 17 av Peters brev, kapittel 1. Her skriver Peter, Simon Peter, tjenere og apostel Jesu Krist, til teg som har finnet somo, dyra bør trygg som vit. Vi rattvise Guds og frelsere okkara Jesu Krist. Nøye og frier fattelig til kun markfalt og lot, og i kunnskap om God og Herre okkara Jesus. Og så sier han alt, og i høyre til liv og Guds øtta, hever goddommelige måtter hans er giv i okkun, vi kunnskapen om han, som kallar i okkun vid dord og kraftsøyn. Her vi hever han giv i okkun hinne største og dyrast og lyfte, fyrir tid vi taimon skulle få lot og i goddommelige natturo, ta til flutja bort fra spittlene og i heimen som kommer av gynd. Og så leser vi fra ørende 16, tog ikke var det snilt opphugsa av en eventyron vi gynge etter, ta vid kunngjøre til kun kraft og kom i Herre okkara Jesu Krist. Nei, vi var å egna vittne til hatikten hans herre. Ta han fikk heier og dord fra gode feir, og slugrad jauaie til hans herre fra henne hatiknar li og dord. Hesen sånne min hinn elskaie, som jeg har takket til. Hesa rødt hørte vi jaue av himmelen, ta vi dvore vi honom av hinn heilige fjall. Så mykje meir stafest hava vi ta profetiske året, som tidgjera vel og at akta etter. Ans og etter ljøse og skuiner av myrskons deg. Inntil lyser av deg og morgonsjøtnan ryser og gjørston tikkara. Han tåsar at det som vi har bruk for at verge okkur, det har vi finnt fra Jesus. Vi har ikke bruk for det meira. Eller tid har vi ikke bruk for det meira enn det som tid har finnt fra Herren. Og det kunnskaper og vitan om Jesus som søkker nyer og hjärsta som vi lever etter. Og det verste som vi får hitje etter, det tar han tåsar om det profetiske året som er stedfest. Alt som vi tar bruk for, alt lyfter som vi tar bruk for i livet, finner vi i Jesus. Det er Jesus at alt lyftene om at vi skulle slippe til himmels, at han er vi okkur i ringon tøyo, at han bodger seg til okkur ta i vid lidja lagt. At lyfter om vogn, at lyfter om at det som vi fer i jøkken nå, det er ikke enden, det er ikke avslutningen, men vognen er at Herre Jesus kommer atter og rattar alt oppat. Og all kraft til å tåla det som hender, til å bæra det som hender, og til å brøyta det som hender, finner vi til Jesus selv. Tog salmeren som ble siteret av Rijjar, I vågnai og vågnai av Herren, og bøkte hans til meg. Så slår de meg i jar, til godt det ikke stender, I vågnai og vågnai av Herren, og så tog jeg meg sammen, og reiste meg opp. Nei, Herren bøkte seg til meg. Og hva trygg som vi da finner, det begynner han vi. Hon
dyrabør. Hon dyrabærare enn næka anna som finst. Og i fyrra braun og samaluknar han trunna vi gull og silver og alt möjligt annat som vi kunde virusmäta. Och nu talar man om inflation och man talar om höga priser och missa virus och så vidare. Men tryggven som bor i oss, som vi har finnet fra Herren, hon dyrabør. Og hon misser ikke sitt virus. Jesus sjálfur god, og det tydeligaste og halde det einaste sterska uttrykket som sier at Jesus god her i første verset. Vi rattvise Guds og frelsare okkara Jesus Krist. Her som han sier at God Jesus. Han har bruk for det at de skulle få det inn vi skal i beina ved. Til tja honom at vi finna det som vi har bruk for. Og her når som genja møte i Hebron i Larvik, her det nøker som minnast han som yrste sangen Guds fønne småfugl heverskapt, og de sier at det en sånn viktoriansk troarjottan fra honom. Som Victor Danielsen har skrivet, han sier, han elskar meg, og så sier som heveren, så sier Victor, void, han elskar meg. Til hans herre vittnesbord. Jesus elskar meg. Og så kommer vi til ørende nøyjan. Det profetiske året som tåsa om Jesus. Og i tjøkken alt gamla testament. Og det profetiske året som lærersveinene som var i fjallen og sa og hørte og opplevde og ta god feiren stedfester at hesen soner min. Hesen ikke tarbar som stod vi søgna, ikke nekkar annar, men hesen soner min. Og det hever ekko atter gamla testamentet ur Salomon om en særlig person som god stedfester og utvelder og sier, hettar han. Hesen soner min. Det krøkte Petrus jo ut, da sier han vidt deg. Hattar krøtja titikkonoi. Du støvan såleis at Petrus sjálfur veit at han fyrir dodja kjøtt. Han veit at eit li i kjetene fra Jesus og til teg fyrir brottna nu og han blev borster. Han som fylltes ved Jesus. Og tog vil han fortelja dem om dette Hesen sonen min, hattar krøtja til tikkonoi. Og så det såleis at i hesen heime det myrst. Og Bibelen hever ångantøy, nekrantøy, skava og diver, eller rønta fjallt, ta ringa og ta ønta. Og ångantøy rønt at gjera løyve til lattari enn det Ångantøy fornokta at det trobult, at det slanger som kommer etter okkur. Det kommer utanfra, vi kunne ikke gjøre vitta. Tilvilden gjør det så at det ble ringt og torrførst. Onker annar valgte okkurst som gjør det at mitt liv ble torrførst. Valgte okkurst som gjør det at mitt liv ble torrførst. Det fjæla skriftene ikke driver. Og det fjæla heller ikke driver at det myrst. Men hva skal så leie okkur? Hva skulle vi styre etter? Vi Larvik stender en vit utenfor okkur, nok så tatt vi. Han til å styre etter. Og en for stort i en etter vidan og helt han. Men han enda nok så lengt sår i fjøren, til han stort i at han var Skyvun Jose, han stod at han var en farmaskip som silt. Det enda ikke vel. Han i skaft ljós. Og her et ljós, det profetiske året om Herren Jesus,
som vi styrer etter i myrskren. Og så sier han, inntil ta lyser av deg og morgonskjøtna. Morgonskjøtna til Herren Jesus. Og så flattar han 2 ting sammen. Inntil Jesus kommer, og så sier han, hon ryser i okkara hjørsten, ja. Det må bliva en verilegg til meg. Det må sakka ned i mitt hjärsta. Og det må lyse opp i mine hjärsta at Herren Jesus kommer. Og vi krøtjer okkon i kraftgods, som reiste han opp, Jesus opp fra dem med deg, og kom og Herrens Jesus her, som vi vita bojar okkon. Heimeren ligger i myskren, og til ljøse vid heva, til Jesus, hans er kraft, og hans er atterkamma. Og tann verileggen må søkka ned i okkara hjärsta. Og vi tidja fram, og vi tidja opp, og vi boja inntil morgonskjøtnan kommer og teker okkon heim til søyn. Amen. Takk for det, Paul. Vi får at reise oss opp etter for å synge 2 kår sammen og træt. Det første kåret var Han røpte fullgjørst. Han røpte fullgjørst, han vår sikra. Satans valde bråten, myrskor skjer og flunja ma. Jesus Herren, og halleluja. Kongarna konkor, jeg vinner han. Han røpte fullgjørst. Han røpte fullgjørst, han vår sikra. Satans valde bråten, myrskor skjer og flunja ma. Jesus Herren, og halleluja. Kongarna konkor, jeg vinner han er. Jesus Herren, Jesus Herren, Jesus Herren, Jesus Herren, Jesus Herren, Jesus Herren, I vil og I vil okkara. Han røpte fullgjørst, han vår sikra. Satans valde bråte, myrskor skjer og flunja ma. Jesus Herren, og halleluja. Kongarna konkor, jeg vinner han er. Du skal slippe standa til 1 kår og træt. Vi får etter tenke Jesus kom inn, Jesus kom inn I mitt hjärsta Jesus. Jesus kom inn, Jesus kom inn og I vårt hjärsta, Jesus kom inn og I dag, kor synda stav, kom inn og I vårt hjärsta, Og jeg kunne godt huske meg, nå har bare bøttene, jeg sitter en annen prat, bare bøttene. Ordentlig her, bare bøttene. Takk for alt det der jeg tar deg på synja.
Nu kommer Johan att ända och där han har sagt det som han ska så får jag tacka en snacka chatt. Ja, vi får att ända nu. Jag lovar att det kunde skulle inte vara så längt möte. Först får vi då lukka visa en lösning. Andrew, vart du på? Og heter Spyrar, en sending som finna av YouTube til bøttene. Vel framleit. Og at det er sesong 2 som det er i før vi har framleia nå, at han at hun kommer på internettet seitene, og den første sesongen, hun er langt her, at ikke etter, vi bruker den nekvar hjemme ved hus, at ja, føres tilfær, godt tilfær, vel framleit og gå om bådskap. Så det er av YouTube, og at det er så den neste sesongen som det er i før vi har framleia. Så er vi for å synge den siste sangen, så får vi at takka for dere. Vi får at takka herrene for løtene. Herre, vi takka deg for disse løtene vi har haft sammen. Takk for vi kunne synge disse sangene om hvordan står du erst, og hvordan vi vel du passer på dere, og om hvordan du har bjerg og frelst dere hva i feir. Vi har sendt oss sånn tog inn i hentan heim. Vi takkar deg for alt dette. Takk for at dette er en verleidje og en sannleidje, som vi kunne trykva og så vi kunne grunna okra loiva. Takk for alt dette kan jeg bidde om at vi alle som er inne her må ha sett okra alid og hettar når bådskapet om Jesus Kristus og han krossfestan. Takk for disse bøttene kan jeg og takk for disse løtene. Det er ikke så løsne eisne møten i kvöld og morgen og tøyne hente kan jeg og bidde etter tøyne sikning av time og møten. Takk at det for alt i din navn. Amen. Og selv om henda løtan er kommet til en enda, så held det stevnan fram. Og i kvöld klokkan 6, og ikke klokkan 8 som det pleier å være, er det sangmøte. Så i kvöld klokkan 6 er det sangmøte. Bare lærkene kommer at synja, og Jon Feirut kommer hava et årlokkere. Så det er klokkan 6, klokkan 12:30 er det så til unge som har åpne hus her. Og jeg kan nesten nevne at skrån i morgen er klokkan 12 er her oppe badnamøte, og det er sånn det eisende til bøtten og i ødelen aldre. Så får jeg takke for dere, og enda vi en sang. Takk for det. Den siste sangren vi får synge er alt til gjerra for det stor etla små. Jesus ser, Jesus ser. Da sannsyn du har bøtten i ordet vel, så ikke vel. Jesus
för det.